Hæ? Kanskje vi bare skal prøve med ringen en gang? Ja, det tror jeg. Yay, min tur! Kan dere liksom bare prøve å stikke inn? Jeg må nok... Er ikke den ringen feitere enn den der nål uansett? Nei. Ørene hans er svart. Ja, det er det solt håret. Det er ikke engang litt smertefullt. Jeg merker det så vidt, egentlig. Hjelmen, har du ikke sagt noe, eller? Du får bare kjenne deg litt frem tilbake, for noen ganger når du tar i, så må du liksom... Ja. Den er ikke her. Du kan vente. Ok, dette her skal jeg... Der. Det er ikke noe. Du må ikke si noe, bare! Husk! Hva er det der, jeg hører det? Har du mistet hullet? Inga mister aldri hull, vet du. Har du aldri hullet? Skal jeg prøve? Ja. Nå må vi bytte plass. Dette er moro! Spiller det? Yeah! Ah, det er moro, du får klart å snakke før så kommer jeg til å freak ut. Hjermin, har han sagt noe? Hæ? Har han sagt noe? Ja. Hva da? Ja, vel. Først må vi få den inn i øyne. Ja, vel til hva? Du klarer veldig tjukk i øret. Ja, jeg vet det. Hvordan pokker får du dette drit gjennom? Hva skjer her også? Press den gjennom. Hvor er øl på baksiden? Har du ikke fått den gjennom? Der. Kanskje vi skal ta den andre veien her? Det kommer til å gjøre vondt. Stor, du må ikke le! Seriøst? Nei, du må prøve å stikke den nålen inn på baksida. Jeg tar den med bak! Skal ikke ha epla? Den er bare skjær, blønn ikke? Jo, det trodde jeg. Kan du stikke inn to veier, vet du? Mer is, kanskje? Spike roasting! Pokker, hvordan er det du stikker, jente? Det er jo... Det var kanskje... Jeg fikk jo bare ikke hullet! Nei, men du leker med en pøl! Du liker det her, gjør du ikke, Tor? Det er knullet rett og slett. Det er knullet. Kjell ut, sa jeg. Jeg må bare ta knytte. Jeg tror vi gjør det, for jeg kommer ikke gjennom.